Bienvenue à cette quatrième présentation sur les constructions infinitives. La conclusion, très brève, c'est qu'il faut savoir quelle est la fonction de la construction infinitive. Et ça, c'est vraiment ce qui est le plus important pour savoir s'il faut utiliser un indice ou non. Puis, si on a affaire avec un COD, il faut aussi considérer le verbe matrice. På norsk, det viktigste på en måte det første man må gjøre er å vite hvilken funksjon infinitivskonstruksjonen har. Og så må man, hvis det er en COD, så må vi vite hva som er hovedverbet. Så det er konklusjonen på alle disse presentasjonene. Ici, pour vous montrer des tendances générales, il y a plein d'exceptions ici, mais on va quand même essayer de brosser le tableau de quelque chose de général. Si c'est le sujet ou le sujet détaché, soit la règle générale dit qu'il n'y a pas d'indice, mais s'il s'agit de quelque chose qui vient d'avoir lieu, qui a eu lieu, qui est accompli, qui aussi est sous la forme composée, on utilise deux. Donc c'est pour ça que j'ai mis deux entre parenthèses. Si on a un sujet extraposé, la règle générale dit qu'il faut utiliser deux. Si c'est l'attribut de sujet, on peut soit utiliser deux, soit il n'y a rien du tout. Et donc là, il y a une différence sémantique. Puis le COD, normalement, il faut utiliser deux, mais il y a aussi beaucoup de cas où on peut trouver rien du tout ou A. Et finalement, s'il s'agit d'un complément d'une préposition, il n'y a jamais d'indice. Så dette er hovedlinjene. Er det subjekt eller detachert subjekt, så er det som hovedregel ikke indice, men det kan være død hvis det er en fortidskontekst. Ekstraponerte subjekter, hovedregel at det er død. Attribut sujet, der må vi vite, eller rett og slett, det er en semantisk forskjell på om det ikke er noe indice, eller om det er død. Og i COD så er hovedregelen at det står med død, men det er veldig mange eksempler med A, og det er veldig mange eksempler uten noe som helst, så her må man gå nøye inn på de ulike tilfellene. Etter en proposition, så er det aldri indice. Ok, je fais ce tableau synoptique afin de pouvoir comparer un peu. On a une phrase indépendante, une phrase subordonnée, une construction infinitive, et ce sont des structures qui se ressemblent. Une phrase indépendante n'est jamais introduite par un introducteur. Et le sujet, c'est un groupe nominal, et puis on a un verbe sous une forme finie, c'est-à-dire qu'il porte des marques de personne, de mode et de temps, et le verbe prend des compléments. Une phrase subordonnée, c'est presque la même chose, sauf le fait qu'elle est subordonnée, donc elle a besoin d'une conjonction de subordination, normalement que. À part ça, c'est pareil. Puis une construction infinitive, là, c'est quand même beaucoup plus différent. D'abord, en ce qui concerne l'introducteur, c'est pas obligatoire. On a beaucoup de cas où il n'y a pas d'indice, mais on peut avoir A et 2 qui sont des indices qui ont une fonction qui ressemble à celle d'une conjonction de subordination. Donc, c'est-à-dire que si vous voulez dessiner les structures, la conjonction de subordination et A et 2, quand ils sont des indices, occupent la même position. Puis, comme sujet, il y a normalement un pro dans les constructions infinitives. Évidemment, on a aussi la possibilité d'avoir un sujet de montée. On laisse ça à côté maintenant et on dit que c'est un pro, mais vous savez quand même qu'il y a des détails ici. La forme du verbe, c'est l'infinitif, donc il n'y a pas de marque de personne, ni de temps, ni de mode, mais le verbe peut prendre des compléments. Donc c'est un peu schématique, mais vous voyez donc ce qui est comparable, ce qui est différent ici. Så for å bare sette det opp veldig tabularisk, vi har uavhengige setninger, vi har leddsetninger, og vi har infinitivskonstruksjoner, og de ligner ganske mye, de tar alle sammen komplementer. De har alle en form for subjekt, enten så, altså det er nominalgrupper i setningene, både uavhengige setninger og leddsetninger, og så er det pro i de fleste infinitivskonstruksjoner. Dere vet at vi har løftingssubjekter, men vi bare holder dem unna akkurat nå. Og så er formen på verbet, ikke sant, uavhengige setninger og leddsetninger, det vil ha en finit form, og så er det infinitiven åpenbart i en infinitivskonstruksjon. Og så er det, når det gjelder dette
introduksjonen, altså hvordan man, introduktør, jeg vet ikke hva vi skal kalle det på norsk. Det finnes ikke i en uavhengig setning. Den uavhengige setning er uavhengig, den trenger ingenting som innleder seg. Mens en ledsetning på fransk må innledes av en subjunksjon, altså en conjonction de subordination. Det er helt obligatorisk. I de aller fleste tilfeller så er det kø, men det finnes jo, som dere vet, en del andre også. Mens det som er tilsvarende en subjunksjon i infinitivskonstruksjonen, det er jo infinitivsmerke. Ikke preposisjonen, men infinitivsmerke. Og i infinitivskonstruksjoner så er det, mens altså en subjunksjon er obligatorisk i leddsetninger, så er det ikke obligatorisk med med et infinitivsmerke i infinitivskonstruksjoner. Men i de tilfellene hvor det er et A eller et dø som er et infinitivsmerke, så står det på en måte på den samme posisjonen som en subjunksjon ville stått i en leddsetning. Så dere ser det er likheter og ulikheter, og jeg pleier å si at en infinitivskonstruksjon, det er liksom dette lille frøet som kunne ha vokst seg til en helsetning om det hadde fått lov til å vokse oppover. Det er poetisk, er det ikke det? Ok, puis j'ai consulté le bon usage. Voici le bon usage. Celui-ci date de 88. C'est parce que j'ai la dernière édition au bureau et pas à la maison. Mais j'ai cherché, il y a des listes dedans qui listent des verbes qui ne prennent pas d'indice, qui prennent de et a. Et j'en ai fait des listes que vous pouvez consulter. Évidemment, ces listes ne disent rien sur la sémantique du verbe matrice, mais c'est quelque chose que vous pouvez utiliser pour quand vous écrivez, par exemple. Så her er det rett og slett bare lister som er hentet fra Le Bon Usage fra 1988. Det finnes flere nyere utgaver, men ingen kommer på kontoret for tida, så da må man jo bruke det man har på kontoret. Jeg har på hjemmekontoret, og det er 88-utgaven. Det er ikke skjedd noen store ting, så det er ikke noe fare å bruke den akkurat nå. Her er det en liste over verb som ikke tar infinitivsmerke. Her har du 2 tabeller med dø som infinitivsmerke, og her en ganske stor en med de som tar a. Og dette i seg selv er ikke noen forklaringsmodell, men dette her kan dere bruke som nesten litt sånn oppslag for hvilke infinitivsmerke skal jeg ha her. Og så er det noen av disse verbene som er blitt kommentert under gjennomgangen, hvor det da her finnes det unntak, eller sånn som vi sa her med, finir for eksempel, commencer, der kan vi også ha par, men da er det en COI, ikke en COD. Så dette vil stort sett være da COD-ene, hvordan man konstruerer dem. Dette er bare ment som litt sånn hjelp når dere skriver, men kanskje dere kan ha nytte av det. Og dermed er vi ferdig med denne delen om infinitivsmerke. Så da legger jeg ut en del oppgaver, dere kan jobbe med dem, og så møtes vi til seminar. Ha det bra!